Hemoglobin, eller HB, er den viktigste bestanddelen i de røde blodcellene. De røde blodcellene består av mange ulike deler, men hemoglobin er altså den viktigste. Det er hemedelen av hemoglobin som binder oksygen i luften vi puster inn. Oksygen fra innåndingsluften diffunderer fra alveolene og over i blodbanen i lungene. Og motsatt så skilles karbondioksid ut fra cellenes metabolisme ved at CO2 bundet til hemoglobin frigjøres og diffunderes over i lungene og forsvinner når vi puster ut. Normalt ligger hemoglobinnivået rundt 13-16 hos voksne menn, noe lavere hos kvinner. Unormalt lave eller høye verdier kan forekomme ved en mengde tilstander. Årsaken kan være både redusert produksjon og økt nedbrytning i forhold til kroppens behov. Både for høye og for lave verdier kan altså indikere sykdom. Går vi litt nærmere inn på strukturen til hemoglobin, finner vi fire tett foldede proteinkjeder, eller globulinkjeder, og fire jernholdige hemegrupper bindet til hvert sin globulinkjede. Hemegruppen transporterer oksygen fra lungene til vevet og CO2 fra vevet til lungene. Hemegruppen binder ett jernatom hver. Utgangspunktet for all celledeling er at en pluripotent stamcelle, en celle som kan bli til alle celletyper, deler seg. Etter hvert som cellene spesialiserer seg mer og mer, mister de ofte evnen til å dele seg. Den befruktede eggcellen kan bli til alle celletyper i kroppen, og det dannes ulike typer av vev. Noen typer celler deler seg ikke, eller i veldig liten grad, etter fødselen, mens andre typer med celler deler seg daglig, ukentlig eller månedlig, alt etter hvilken type vev de tilhører. Hver type vev som kan dele seg består av stamceller for sin vevstype, samt datterceller i alle differensieringsvarianter. Stamceller som kan bli til alle typer blodceller kalles hematopoietiske stamceller. Dannelsen av nye blodceller kalles hematopoiese. Alle cellene i blodet er høyt spesialiserte celler og stammer alle fra den hematopoietiske stamcellen i benmargen. Cellenes levetid er begrenset, slik at en kontinuerlig balanse mellom produksjon og destruksjon er nødvendig for å opprettholde normalnivåene. En rekke prosesser, hormoner og andre reguleringsmekanismer og systemer er involvert i dannelsen og inneholder dermed en rekke muligheter for feil. En forståelse av de patologiske mekanismene bak blodsystemets sykdommer forutsetter kjennskap til de normale prosessene for syntese, regulering og destruksjon. Tilstrekkelig tilgang på en del næringsstoffer er nødvendig for at produksjonen av retrosytter skal foregå tilfredsstillende. Det er stoffer som proteiner, jern som binder oksygen, 70% av jern i kroppen er bundet til hemoglobin, jern resirkuleres i kroppen, det er kobber er involvert her, vitamin B6 og B2, og vitamin B12 og folinsyre. Alt dette er nødvendig for tilfredsstillende DNA-syntese. B12 dannes av bakterier i kosten via kjøttet vi spiser. Bildet her viser hvor hematopoiesen foregår ved de ulike aldersgrupper. Figur A i bildet viser plommesekken hos embryo. Figur B i bildet viser hvor det foregår hos et foster og en nyfødt. Figur C viser hvordan det foregår hos barn. Der er hematopoiesen i nesten alle knokler. I figur D er det også et voksent menneske, og der er nesten bare de flate og korte knokler hvor det foregår hematopoiese. Altså på stedet hvor hematopoiesen foregår, reduseres med alderen. Produksjonen av røde blodceller må reguleres, og det er en kompleks prosess. Hvis kroppen, blant annet nyrene, registrerer redusert evne til å transportere oksygen rundt i vevet, inntreffer normalt tre trinn. 1. Erytropoietin frigjøres fra nyrene. 2. Dette fører til økt produksjon av erytrosytter i benmargen. Og 3. Dette fører igjen til økt mengde erytrosytter i sirkulasjonen. Resultatet blir at transporten av oksygen forhåpentligvis normaliseres. Røde blodceller produseres i benmargen under påvirkning av bl.a. erytropoietin. Når de er nesten modne, frigjøres kjerneholdige erytrosytter, altså retikulosytter, fra benmargen, og de kommer over i sirkulasjonen. Syntese av røde blodceller er avhengig av nødvendig tilgang på næringsstoffer. Dette gjelder særlig jern, vitamin B12 og folinsyre. Gamle, defekte erytrosytter fanges opp i det retikoendoteliale nettverket i milten. Jern og globulin resirkuleres, og bilirubin skjelles ut
i feces eller avføringen.